Привет! Привет! Намасте! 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 Привет! Madrushka, madrushka! Dagens experimentos! Jeg har med en flaske. Så tenkte jeg, jeg har med en pumpe. Jeg har med en kork. En sånn vinkork. Og så har jeg bare lagt en sånn en liten rampe. Den kan jo du lage akkurat sånn som du selv vil. Det som skjer, er at en kjøper denne vinkorken for eksempel på Europris. Og så bare sager den av litt, og så trykker den her ventilen gjennom. Sånn at den kommer ut på andre siden. Sant? Skjønner? Trykker sånn at den kommer ut på andre siden, sånn at luften kommer ut. Og så finner den en flaske. Fyller opp cirka sånn som dette her, som jeg peker nå, med vann. Ja. Og så setter denne, klemmer den nedpå. Ja, som det, klemmer korken hardt nedi. Setter den, strammer. Og så begynner den å pumpe. Og da fylles der et trykk inn her. Og til slutt, så vil denne ut. Så ser han bare, pjoink! Og så flyr han ut. Så dette kan du og mamma og pappa prøve på, hvis dere vil. Det er alt du trenger. Skal du være med og se hvordan det funker? Bli med! Da er korken nedpå. Ventilen igjennom. Og så er det bare å ta på denne her, vet du. Sett den på sånn. Og så klemmer jeg opp. Opp. Ser den sånn ut. Og så setter man bare inn her. Og så der. Og så går du litt lenger bak mens du filmer. Vi får se hvor langt denne går. Litt da. Jeg kan gå bort sånn. Ja. Okay.